God morgen, Miriam. Da det 10 minutter til båten går. Hva sa du? Du har 10 minutter på deg, så da det bare å stå opp. Hva? Det 10 minutter? Nå blir jeg så nervøs når jeg skal knekke egg på kamera. Hallo, her var det, ja. Da skal vi ha en kost som myk. Hva det? Hva det? Det matskålen. Jeg har katt som har matskål, som sånn høy, så det kommer ut litt og litt. Og den lager lyd som vi har spilt inn. Datteren min har spilt inn. Den vekker meg natten. Der kommer det tørrfôr ut der. Mor, det mat nå. Kanskje det en hodepapir. Kom. Den veldig bra. Skal jeg holde i wingmarten? Ja, det bra lys for den. Sånn med deg, ja. Ha det, Miriam. Håper du får deg noen nye venner. Nei, vi tar det en gang til. Kom tilbake. Jeg kan jo starte med en sånn her. Ok, ha det bra. Nei, du må gjøre det på nytt. Jeg filmet den sånn. Sånn. Ha det bra. Ha det, jenta mi. Elsker deg. Håper du får deg noen venner. 5. august 2022 skjedde det noe spesielt. Jeg hadde en jobb på en hønsefarm som var ca. 40 minutter unna min egentlige leilighet. Jeg tenkte at hvis jeg skulle fortsette å beholde den leiligheten, så det fint med en samboervenninne, ettersom jeg kunne sove på jobben. Det var et lite hus til jobben som jeg kunne sove på. Og jeg fikk en samboervenninne, slik at det var mulig å ha den leiligheten i Skien, ettersom jeg hadde litt dårlig med økonomi. Men så bestemte hun seg da den 15. august å flytte ut. Og jeg fant ut at vet du hva, det går ikke, jeg må bare si opp den leiligheten. Så det gjorde jeg 5. august 2022. Natt til 6. august så fikk jeg en veldig sterk drøm. En ting var at jeg gruet meg til dette flyttekaoset, hvor går veien videre. Fordi jeg jobbet så mye og bodde en del på jobben akkurat da, tenkte jeg at det fint hvis jeg kan bo der fremover. Jeg fikk en veldig sterk drøm om at jeg dro på Oslo-Kiel-ferja alene. Og når folk fikk høre om det at jeg var alene på Oslo-Kiel-ferja på Color Magic eller Color Fantasy, da, så syntes de det var så rart å bare sånn, skal du dra alene? Men i drømmen så sa jeg, vet du hva, det var så deilig. Det var fortjent. Jeg bare nøyt det. Det var helt fantastisk å dra alene. Så våkner jeg opp og tenkte at, vet du hva? Det der var ikke en dum idé. Så jeg bestemte meg for å dra, spesielt fordi jeg fikk et lite sjokk, og det var at 4. august 2021 så fikk jeg faktisk invitasjon til Color Magic eller Color Fantasy av en kamerat med gjengen. Og vi dro faktisk 14. november 2021. Den invitasjonen hadde vi fått 4. august. Og det spesielle var jo at jeg fikk denne drømmen et år senere. 1 år og 2 dager senere fikk jeg denne drømmen, når denne invitasjonen var så fersk. Bare denne gangen fikk jeg ikke invitasjon av en kamerat som gjaldt hele gjengen. Nei, det var som om Jesus ga meg denne invitasjonen i drømmene mine. Så dette rett og slett en tur med Jesus, hvor jeg kommer til å be og faste over det som ligger foran, fordi bare under 2 uker etter at jeg så opp leiligheten, så fikk jeg beskjed om at jeg ikke fikk lov å så på jobben lenger.
Så da har jeg flyttet midlertidig til foreldrene mine, som dere sikkert har fått med dere. Det er link i beskrivelsen for den historien. Jeg har funnet meg en ny leilighet, men jeg må også ha økonomien i boks. Så jeg kommer til å bruke denne tida her på Call of Fantasy som jeg da fikk, til å be og lese Bibelen, og jeg kommer nok til å faste i morgen fra at jeg spiser frokost, og så faster jeg 12 timer før jeg spiser igjen. Og jeg da bruker masse tid med Gud. Så dette er rett og slett Call of Fantasy med Jesus. Hei sann, da tenkte jeg å vise dere litt hva jeg har kjøpt. Noe som var nytt er blant annet den genseren her. Den var rett utenfor prøverommet, og selv om det er størrelse små, så er den lang nok. I ermene er jeg bare måtte ha den, for jeg har blå øyne, og da tenker jeg at det er sikkert mange som mener at jeg kler blått. Så den har jeg kjøpt. This consists of 7 short and 1 long signal, which means that you must make your way directly to the nearest assembly station. The locations of the assembly stations are set out in the ship's escapeway plan, which is posted around the ship and in your cabin. At the assembly station... Ja, jeg har kjøpt meg øredobber, hjerter i rosa, litt sånn julete. For som dere så klarte jeg ikke la være. Jeg kjøpte genseren, som dere sikkert så klipp tidligere, og rosa buksa og lue. For det litt rare er at ja, min yndlingsfarve er vanillegul, men av en av grunn så bare føler jeg må ha på meg rosa, fordi jeg føler jeg kler rosa. Jeg kjenner at jeg kler rosa, det er ikke som, det er ikke yndlingsfarven min, men jeg bare liker å gå i rosa. Så med det så kjøpte jeg også ny hårfarve. Jeg er litt usikker på om det er på tysk, jeg er litt usikker på om det er permanent eller hva. 10 årsjes betyr at det er betyr at det er 10 vask. Jeg vet ikke. Men i hvert fall så er planen å stripe inn da. At jeg har stripe inn rosa da, for jeg synes den farven daffa veldig av den fargen. Så kjøpte jeg te. Søsteren er grene her i Tyskland, og endelig fant jeg grønn te som ikke var med noe jeg ikke liker. For eksempel, jeg liker ikke grønn te med sitron. Jo, det liker jeg. Jeg mener, det finnes grønn te med mint og ingefær, og det synes jeg ikke er noe godt sammen. Det finnes også grønn te med mint og sitron. Kan ikke bare ha grønn te med mint eller grønn te med sitron alene, og ikke mint og sitron? Altså, de kombinasjonene passer ikke sammen. Mint og sitron passer ikke sammen. Men det her, en av de er blåbær, og en av de andre er appelsin og noe annet. Og det lukter bare så godt. Og så åpner man seg, så det rant te utover senga. Så det var oi, oi, oi.
bilde først. Oi sann. Hva er neste sang? One, two, three, four, boom, shaboom, boom, shaboom, boo-doo-ba, shaboom.